Er det Bamse den 2. februar eller 3.? 4. februar. Om 2 dager har et annet bursdag, tror jeg. Rytti plutti plutt plutt. Hei, Bamsen min! Og svansen den går. Bamse, er du der? Hei! Og der var ballen. Hva er det han holder på med der? Aha! Det var ikke så lett å finne igjen der. Joho! Sjekk! Gud, hvor svansen går, hvor kjekt han har nå, ha? Hei på deg, kom! Kom, Bamse, kom til mamma. Kom! 1, 2, 3, og kom! Ja, kom! Så mye snø, Janne! Hei, Bamse! Hei på deg!